trifling friend indeed. Oh, she's a gold digger. Well, Tommy, that digs on me. She kill me, mom. Now, I ain't saying she a gold digger. But she ain't messing with no broke niggas. Now, I ain't saying she a gold digger. Hallo, voilà. Hvem er du? Jeg er Superman. Sær, er du Superman? Hvem er det da? Det er Superman. Ja, jeg ser det. Nei, den ekte Superman. Kjære, bror. Hvor den fra? Krypton? Å, herregud. Krypton grønt. Han ser som en uteligger I barnebursdag. Når jeg slår onde skurker, så jeg sånn her. Skjønner du, eller? Hva gjør han her, egentlig? Vi skal låne han penger. Låne han penger? Til hva, da? Til ny drakt. Jeg kan løfte en bil. Ja, det kan du sikkert. Jeg ser sånn her ut. Ser du det, eller? Hvor kult ikke det? Han løfter jo ingenting. Men du kan forestille deg han gjør det. Jeg må snakke med deg. Du må skjønne at det ikke Superman. Han prøver bare å lure til seg penger. Han jo det, han har jo superkrefter. Han har jo ikke det, det jo ikke ekte muskler igjen. Ja, hvor mye koster den dumme drakta da? Koster bare 10.000 på eBay. 10.000? Vi har ikke råd til det. Det lettere også å tjene de pengene. Tenk på det da, vi kan jo jobbe. Nei, det skjer ikke. Han skal ut herfra, nå. Men, det jo Superman. Ja, du må ut, nå. Jolo. Hva har du gjort? Var det jeg sa?